Dirigenter, kjære landsmøte og ombudspersoner fra hele landet. Det er en ære å få stå her i dag med dere i Norges beste parti. Partiet mitt som tar ombudsrollen på alvor og våger å stå for meningene sine. Partiet mitt som setter enkeltmenneske over system. Partiet mitt som velger å prioritere Norge først, uansett hva. Det er derfor dette er Norges beste parti. Fremskrittspartiet har i alle år vært synonymt med god veipolitikk, og det er ikke uten grunn at vi ble kallet for veipartiet av folk flest. Vi fikk løftet samferdselspolitikken opp til nye høyder da når Ketil overtok kontorene, og etter 7 år så hadde samferdselsbudsjettet økt med over 80%, og det er jo helt sykt. På Vestlandet har vi frem til nå hatt godt av FRP sin veipolitikk. Men nå varsler Knut Arild Hareide en drenering av investeringsprosjektene ute i distriktene. Altså mindre penger til viktige prosjekt. Altså en snuoperasjon for det som har vært førende politikk helt frem til FRP gikk ut av regjering. Landsmøte, jeg er varaordfører i Etne kommune, og sammen med ordføreren fra Senterpartiet så venter vi på å komme i gang med strekning og bakka Solheim på E134. En flaskehals på hovedstamveien mellom øst og vest, der vogntog og trailere daglig møtte skumle trafikksituasjoner. Frode Nygaard, som er en flott varaordfører i Forkvam, han trenger skikkelig satsing på rassikring på Tåkagjellet mellom Bergen og Hardanger, og flere med han er lei av å leve med redsel og frykt for at noen han kjenner skal råkes av en rashending. Lokallagsleder Elinor og resten av kvinner i FRP, de kjemper for en realisering av Sunnfast-prosjektet. Et prosjekt som næringslivet har løftet opp, og som vil koble sammen de to største kommunene i Sunnhordlandsregionen opp mot nye E39 Hordfast. Gruppeleierne Rita og Boris fra Sogndal og Vaksdal FRP, de blir aldri lei av å kreve fortgang på E16 Bergen-Voss og K5-prosjektet. Veien som ble kåret til Norges verste vei i 2018. Lokale ombudspersoner som Rita og Boris har vært helt avgjørende for at stortingsrepresentant Helge André gikk knallhardt ut og krevte at FRP nekta å stille flertall for NTP om ikke E16 og Hordfast var med. Husk, den beste investeringen vi kan gjøre for fremtidige generasjoner, det er å bygge ut en moderne infrastruktur i hele landet, og ja, vi har råd til det. Stad skipstunnel er for eksempel et sånt prosjekt. Landsmøte, vi skal snart i valgkamp. Lykke til. Sammen skal vi sikre at samferdselspolitikken kommer tilbake på FRP-sporet etter valget 2021. Takk for meg.